Og derfor er jeg til Prag. Og i fem dager, sammen med startsfellene. Det vi ikke bygge om, til mer våre bøye, til mer våre bøye, og ed. Og her har vi bare sett fram til ønske at vi færer til standmyndene av, ikke ikonene, ikke godamyndene, men minnesværen av Jan Hus. Reformatøren i Bohemia, som prætikaði i Betlehems kapellen i Prag, fyrst og 1400-tallet. Han var katolsk prester, men ble frelster, tøyde bibelene til bohemisk, til tjekkist, og det heter Tjekkia, eller Tjekkoslovakia. Og i 1415, satt av juni, var han brender av bålet, av katolske skøtjene, for at jeg var lært at frelse vi nøye, eller av nøye vi tryggva løgna. Utan nekran prest, utan å hava nekka vi pavana gjerri i høver. At det bare ein mittlengang og mer mellom god og menn, med en Kristus Jesus. Og vi skal ikke hava bruk for prestun, eller pavan, eller nøkron. Det er fullstendig av nøyut. Ikke sakrament, ikke nekka som helst. Frelsa av nøye vi tryggva løgna. Det sa han. Han kunnløggan fikk han via lesa skriftene til John Wycliffe. Trudger bohemar hadde vært i England av skola i Oxford og hadde lyst under John Wycliffe og i 3-4 år og hadde avskriva allar hans skrifter. Dette var Arjen Prenthøgnen var oppfunnet. Hon var oppfunnet 1440 av Johannes Gutenberg. Man tror at du avskriva alt og fører vittu til Bohemia og tøyde det vårt og det ble brått ut. Vårt du John Wycliffe, han virka fra 1379 til 1306 i forskjelløy. Og hette fyrst og fyrstandetallene, det var 23 år 17. Jeg mener bestemt at drottningen i Bohemia var enda blitt tryggvand i Østene årsaka av skriften som Jan Hus og hans Rafela var brøyt ut. Og sanne kristendommer begynte å vekse fram i Prag. Og her var Jan Hus løyere, og han var tidsen. Tidsen for jeg råd til vårt, og slapp ikke svære fyrir seg en gang. Du er bare en kettere, Vi sier du er en kettere, du skal brennes av badet. Ja, han ble så brenner av badet. Han ble brent av badet i Tyskland, i Konstans i Tyskland. Han ble ført her til, her var det røye som var savnet ur ødelen Europa til et avhøyrande vårt. Så nu er det 500 års jubileum for reformasjonen. Og Jan Hus var en reformatør undan reformasjonen. Det var John Wycliffe Øysene. John Wycliffe var, han kallet morgenstjøtnan. Morgenstjøtna sibaudarinnar. 130 år sibauden fann seg sted. Og det var Jan Hus Øysene. Han vil ikke kallet morgenstjøtna, men det var ikke. Morgenstjøtna en stjøtna som lyser klarast med en mist. Så kommer, hun sast ganske best på en åren degningene, åren dimmalattingene. Så at Jan Hus ble brenter, ja. Og notten av 4 han ble brenter, så er god fortalt honom til at han kunne brenne gasene. Hus mørke gas,
han at Jan hus mørke gas av tjekkeskon, tog blant kallar for gasen, du vet da. Ta kunne brenna gasene. Men om 100 år røys i en sven, som der ikke for å kunne knekke eller brenne eller teka eller noe som helst. Og Jan hus ble brendt 1415, og i 1515 byrja i Martin Luther av vakna. Han sa bøyn byrja å livna vi, komma saman, og så kom Holdo på, og han røst seg opp. Og i 1516. Sørst du? God narst vi han 1515. Akkurat 100 år at Jan Hus var brent. Og 2 år søytene så negler han tesener, 55 tesener, av kyrkjedidner i Worms, 31. oktober 1516. Og til at han der vil si byrjanen til reformasjonene, sibøtene, trobøtene. Trobøtene heldur, ikke sibøtene. Vi halda ikke sier, vi halda trygg tar høylavo. Sier kunne rujo renna. Adler. Så at da jeg kom til Prag, og kom i her, så blir jeg godgjøv meg styrke til å stille meg her framfor standmyndene av Jan Hus. Vi bøybel i hånd, litt av bøybelen opp, og sier dem til at Jan Hus har rett, paven antikrist, katolska kyrkjan skøtjan i oppenberingen seitjan, til bare øyn mittelomgång og med mittel gode menn, med Kristus Jesus, sier du alle av paven og du først i helvete, trygg katolske kyrkjen jo fylk henne av Sion, og henne av frelsoleis og boan, og fer i helvete, vil du til himmels, så det Jesus Kristus, og han aløyna. Over minne Jan Hus, han i himmelen hon, tar som dømt og han støyt i helvete. Ikke brøyt. Tar sia en pavan vera vikar sonar Guds. Tar sia en at han the vicar of Christ. Vet du hva vicar for nekka? Til en vikarer. Hva en vikarer? Til en som kommer i stegen for en som ferden bostur. Hva sier der pavan vera? Tar sia han vera vikar sonar Guds. Altså Jesus for en himmels. Og paven hans vikarer. Vet du hva griske året antimerker? Vet du hva antimerker? Antimerker en som i møte. Etla en som så snilter at han setter seg i hans sted, tråkar han av og sier så være han, ta han skjer han. Så at antikrist skal året anti-tøyast. Så det vikarer. Anti og vikarer nästan likvi, det det samme. Så han som sier seg være vikar sonar Guds, han har selv sagt, han har oppenberet hva han er. Han er antikrist. Og ikke brøyt. Det ikke brøyt. Vi katolske kyrkjen ikke brøyt. Her brøytes ikke. Her kommer noen kan brøytes nekka. Hun ubetrelig. Det bara kappa seg av fra henne og halda seg til Jesus og ikke har vi henne gjøre. Det henne hødd ikke Kristus, henne hødd paven og han antikrist. At det vil angan til Jesus Kristus kyrkja og jeg vil angan til å være det. Aldrin. Og han sa, hvor så langt at du først? For at du til 311 tar vi en byrja i. Kyrkja antikrist, frametter kyrkja antikrist, atlan vi en jøknum. Det kunne ha funnits frelst folk her og der, og på kjøkken tøyende, men så det ikke årsaket av tusen katolska kyrkjan fører fram og men det hevast til. Det ikke årsaket av tøy, men det hevast til. In spite of. Det tøy at jeg finner til alle Guds lukk og fætter under Bibel, etla onkur valdensar, etla hugonottar, hever prætika sannløkan for dem. God varvått i et satt så,
God har åt jag så, God gömde sig så. Då ska så så kotten, han gömde det. Och i forskjellige lommon och i Europa. Och som för ut och som styrste sig och gömde sig. Forfylking var alla ställen. Så för det ut. Det var särskilt valdensarne. Och lite balkar, hugonottaner och albegensarner och sannerbalkar som ankan till var pastor av katolska kyrkene. Och ta i reformationen fanns här sted, ta i Luther kom fram och började och skriva sina böcker. Vad ska att kardinalerna och katolska drumbaner satt då? Ja, drumbaner, vad tar satt då? Tar satt då till heter inte annat än den gamla valdensiska falsläran. Tar så inte på sanna kristna trygg som falsläro. Nej, det är omvänt. Torra trygg dundrande falslära. Jag har omgått väldigt annan till. Bibeln säger inte om nekran pava. Bibeln säger inte om nunner och munkar och sakramenter och ditten och datten. Halgemänne och bön för dem en dig och Bibeln lärde överhuvud det som katolska kyrkan lärde om Jomfru Marie och ditten och datten hade fänanskapur. Det var inte väl att det Och även att det så är du blindur vid vilja. Skamma dig av. Jag fär till Prag. Och man god gjør meg styrke at røysa meg her og litta Bibelen hakst. Og se det om noen år. Så vannar vi bare til at det var ikke babu og i fangsel. Men så byt til det. Det var sjølvant i 8 som jeg glemte. Vicarius filii Dei. Alla tunskon hava alle bokstavar og talvire. Ikke alle, men nekver. Det er altså at du skriver 12 ved bokstaven. Skriver du Vicarius filii Dei opp og teler råkner bokstavene ut, pluss at det sammen, så gjør det 636. Ikke nok vi tog, men pavaner har alle møvelige titlar. Og mervidande det trutcher titlar. Allmänt brukter, som allmänt brukter. Trutcher at de gjør 636. Til å hørst, til å se, nekastene. Og han sier seg være vikar sonar Guds. Og da sier at han en annar Kristus. Det er akkurat det som Han han ikke, men da sier at han Hver Kristus han? God er bare en Kristus. Kristus Guds stender i Lukas 3. Eller 2. Paven Kristus Satans. Hånden av hjertet. Og det sa jo alle reformatørene. Det sa jo der alle sa det. Reformasjonen kom årsaket av først og fremst Bibelene til ratta sanna teksten til bysantiska antiokiska teksten textus receptus driver all tungomal Europa og årsaka tog reformatørene og folk ikke alt sa til hva pavadøm hvor paven og det ble skriv om det, det ble kunngjørt, det kom ut og det slopp seg ut til henne. Det kunne ikke være her mer. At det var blevet sånn frelst kristen. Man ikke, tid kunne ikke eta vi bor gods og vi bor djevla. Det kunne ikke drekka bikar gods og bikar djevla. Hadde bikar djevla. Katolska altarbordet Satans altarbor hånden av hjertet. Det Bals, en katolsk kyrkje et Bals tempel, og en katolsk prester en Bals prester. Og lutherske prester som hadla tannveien og spenna tannveien, tar Bals prester.
Balsprest. Meina Svartaløy en balsprestur. Han ikke en godsprestur. Og du sørst også, tar ikke frelst, tar ikke godsbød. Tar avnokt og spotta. Men og gjennom givnar løt og tar der vita hva det øya sværa og her det kunne kosta dem, her kunne det gått likva, det hva det gjera. Men snakka du vitter på tveimånshånd og for sannlag om sjurdommen, så er det kavhøytene drumpar. Kavhøytene drumpar. Som ikke trykker på Bibelen iver høver. Og les du det som Pavan skriva, Johannes Paul, annar Pav, han tror omgående Bibelen. Første 11 kapitlene av Bibelen sier han kunne godt være tvåst, blekkar vekk, det er bare fabel. Alt fabel, hatta passasje. For avnokta. Det troaren menn som avnokta trunna? Nå, det er futjendar av trunne. Tar det futjendar av trunne. Og til rett at avtuga der, til rett at sier sannløkene om der. Til hva det er. Til kærløyge, til vannlete vi god. Og kærløyge til gods og til falskje. Det er det. Ja. Halleluja. Til Prag. At både hadde jeg av fastlæreren. Og sier det om sannløyken. Ikke min sannløyken, men sannløyken Guds ord. Guds ord er jo sagt okna til 2000 år, derfor å komme en skøtja. God og giv okna ei kjenne, hun sitter av skjefjattlun, hun ræver iver kongen gjerraren er atler kongar av hjørne. Om det er da kongar da fortsetter, atler fer inn til pavan og bukka fyrir nun. Musa hans ring, og for å holde ned Musa hans skegg, slev opp hans innskegg var. Som en skiden hundur. Ja, hva gjør det da? Tar tilby han. Og paven krever til at om du framfor han, så skal du nyer. Du skal bukka det. Og tar sier at Peter var første paven, ta Cornelius kom framfor Peter, ta knela han fyrir, han helt han være goddomlig han. Peter sier, røys deg opp, det med over akkurat som du, ikke tvattla, kom her. Les Gjerningar Apostlene kapitel 20. Peter nok det fall ikke bodja seg fyrir dem, fyrir seg her. Men det er ikke paven, ikke, han krever det. At det er antikrist. Hvis du ikke sørsta, så er du blindur. Hva har han tekka skølen av tunn eion? Kvæt er henne ei kjenner til purspur, skarlagslitur og gull og gimstøynar. Sørst du øyne rigva av katolskum prestun og kardinalen, så er det purspur og skarlagslitur og gull og gimstøynar. Til henne liter. Kardinalen hava purspur. Biskopaner hava fjolublått. Vi lett. Det tar eikjenneslid, det høvsbalkaner, det balkaner oppi av toppen. Og paven ganger her, han skal være alltid i kvøyton, ikke bare tonno, men tjøkken kvøyton. Hva er dette? Hatt er kvøyt hva skal seia sin, til å kle en ulv, ikke anna. Nå varst du da. Nå du hørst da. Du varst at det sier sannøyt. Du varst vel innast inn at det sier sannøyt. Vicarius Filii Dei 606 trus. Sidra Skjefjattlung ferdig til Rom, som ræver i kong Gjerrana, etter hans annar boi som gjør det. Troarliga. Jerusalem er ikke bygd av Skjefjattlung, til Rom. Etter en skøtja, og en kvinna i Bibelen hva er det? Vi er en kvinna, vi tryggvande, vi er en bror, en jomfru, som boi etter Kristi. Hatt er en skøtja. Ja, hva er en skøtja? Til en som hever ærer omframt mannsøyn. Hun sier og han skøtjan katolska kyrkjan sier god vira mannsøyn, men hun hårast ved kongen gjerraren her. Hun hårast. Hon spelar, hon setter seg i Guds sted, og tar hårast ved henne, og tar vårne drukner av hårdomsvøyn i henne. Hva er det? Det er en falslærer. Det er det som tar vårne drukner av. Alle konger gjerraren her. Tony Blair som tar sørste. Point Arna for fra som fortsetter, så fører han til Vatikanen og sleva over Benedikt 16. Og sier til at han ville gjerne gjerast katolikker.
Hatt er folk som nokta trunna, færa fra protestantiskare sannare trygg under katolicism at nokta Jesus. Tror alle som mennene frafallende, Joel Osteen, Kenneth Copeland, alle som mennene som fyrir til pavan og snakka vel om pavan, tar frafallende, tar antikristar, tar antikristsmenn, ikke kristitjenere, tar vittløyere, og i aller hakste grad. Jeg ætler meg å være akkurat og øveta. Jeg var en så hva til sida. Elskar meg til heta, men til meg lykka fått. Fløyt jo at det.